YouTubers, I got a new video. It's about this picture in another video, but I'm speaking Norwegian now for any future Norwegian subscribers. So if you're America or England and don't understand Norwegian, then you just stop the video now. So I have a ganske interesting book. Klassisk barbering med et stål på strupen. Skrevet av Mats Nordtvedt, da jeg møtte den. Først skal jeg vise dere et bilde. Da har du sånn for å merke hvordan siden du har. Det er ganske smart. Utgitt av Ex Libris. Nå ser jeg. Og jeg fikk denne boka signert. Så det kan skje. Jeg møtte den oppe her i Trondheim. Med Mats Nordtvedt på NTNU eller NTH, eller hva det var for noe. Så står det, til Kurt Arne Soli, may all your shaves be close, Mats. Så det er en ganske bra bok. Mye interessant inni, mange fine bilder. Jeg skal ha barbert meg, men jeg har ikke gjort det. Jeg har ikke vist dere noen av bildene og sånt. Litt brekk der, ser jeg. Så ser du. Mye fine bilder. Her er en matt. Det som ser ut som en fettpål. Å vinne, det er som barbering gjør det hver dag. Ellers så ender det opp søt som en boms. Da har du litt barberingens historie. Den stenen som den har brukt. Barberkniv. Her er det barbersalong. Her har vi barber- og frisørsalong i Olav Tryggvasons gata i Trondheim. Det er en veldig spennende bok. Litt om skjegg og barbering i populærkulturen. Her er det sånn manndomsprøven. Her er det bit... Nei, det var manndomsprøven. Det her var... Don Draper, med menn. Her er Yul Brynner. Frank Sinatra. Så det er masse interessant her da. Har du for eksempel... Her er... Ja, det blir interessant, det blir en veldig spennende bok. Good Old Days Barbershop. Og en barbekniva.
by being too thickly. Så det er veldig, veldig spennende bok. Ja da. Det er jo mer moderne, hør du. Skjeggvaksen. Det er forskjellige produkter. Hvordan gjør skjegget mjukt? Før barberingen. Her er en Linn Abrams. Litt om å samle på gamle høvler. Det gjør jo blant annet det her. Så hvis du er interessert i barberhistorie eller om å samle på gamle høvler, da er denne boka her absolutt verdt å få med seg. Så løp og kjøp. Jeg fikk en ganske rimelig av å kjøpte Mats av. Jeg vet ikke om de fremdeles er det salgs til Ex-Libris, men pappaen da. Det er for en veldig kul bok, og den eneste i Norge i hvert fall, som er utgitt om barbering og barberingshistorie. Så jeg håper dere likte videoen. Så må dere ha solide barberinger, det er det navnet på kanalen her betyr. Solid Shaves. Solide barberinger. Hei, mitt navn er Kurt. Takk, håper dere likte det. Og hvis dere vil se mer video på norsk om barbering, hvordan dere lager barberskum eller hvordan dere bruker barberstoppet, så må dere bare si ifra. Takk, ha en fin dag videre. Hei.